Ved Bagermysteriet er et teaterstykke tilrettelagt for 4. klasse, som handler om forbruk og miljø. Det er lagt opp til at skolen selv skal sette opp hva Bagermysteriet. Og derfor har vi laget en instruksjonspakke, som da gjør det lett for skolen, uansett hvilket nivå og hva slags forutsetninger du har, å sette opp stykket. Så hele teaterstykket, det er jo skrevet for å skape en bevissthet hos barn og voksne på hva man egentlig kan bidra med selv inn i forhold til miljøet for å ta vare på miljø og naturen. Jeg synes den er suveren. Jeg synes det er en gavepakke ut til skolene. Jeg håper at de virkelig bare tar imot og prøver. I forhold til kunnskapsløftet som vi jobber etter, så vi at mange av kompetansemålene kunne vi flette inn i det prosjektet her. Ikke vurdere det så veldig lenge, bare si ja til det, tør å satse, gå inn og gjør det en gang, og virkelig oppleve hvordan det er å jobbe på en sånn her måte. Jeg synes det var gøy å få rollene, og fikk vite hvem jeg var og hva jeg betydde for skuespillet, og så var det gøy og få se kostyme. Det var morsomt. Og første forestilling, da var vi veldig spente. Vi visste jo ikke hvordan det kom til å bli. Så første forestilling var også litt morsom. At det var jo et skuespill som ingen hadde sett før. Så det var også veldig gøy. Og at du gir noe på en måte til andre folk, så alle skal vite noe. Jeg må jo si, altså underveis, alle sånne små, morsomme episoder som vi hadde underveis i forhold til koreografering, og det ble jo mye latter underveis med jobbinga, og det i seg selv bidrar jo til et godt klassemiljø, at vi kan le sammen. Men bortsett fra det, så er det jo når man står liksom bak der og skal vente på ha forestillinger hvor du ser den forventningsfulle og de spente elevene som står der og bare venter og kribler og er full av sommerfugler. Og den takknemligheten etterpå, og den gleden etterpå når man har stått sammen på scenen, det er fantastisk. Garbagia-mysteriet er en gøyal og lærerik teaterforestilling om forbruk og miljø fra Loop Miljøskole. Nå kan din skole bestille instruksjonspakken direkte fra loop.no. Pakken inneholder alt du og dine elever trenger for å sette opp forestillingen. Besøk loop.no for mer informasjon.